Kjære venner, vi som sosialdemokrater vet at det er ingen andre som har den samme muligheten til å løse klimakrisa som det vi har. Vi vet at hvis vi tar utgangspunkt og standpunkt og gjør jobben, så blir Norge det foregangslandet vi ønsker at det skal være. Man kan nesten si all makt i denne sal, fordi det vi bestemmer her blir reell politikk for Norge. Jeg og Kåre Simensen er enige om at vi skal utvikle Nord-Norge. Vårt verdigrunnlag er tuftet på solidaritet, og på samme måten som vårt engasjement ikke stopper ved landegrensene, så stopper heller ikke klimakrisen ved landegrensene. En slik grenseløs utfordring er det vi som sosialdemokrater kan løse ved å stå sammen. Sånn som når Party of European Socialists ønsker å ta i bruk tiltak som både løser finanskrisa, samtidig som de bygger 10 millioner nye og ikke minst grønne arbeidsplasser. Når vi nå diskuterer om vi skal åpne opp for oljeboring i noen av de mest sårbare områdene i Norge, så er ikke det bare et spørsmål som handler om Nord-Norge, eller Norge, eller Norden, men som faktisk handler om hele kloden. Derfor står Nord-Norge blant annet i sentrum. I Norge så fremhever vi at vi har god kompetanse og mye forskning. Vi må bruke denne kompetansen og forskningen for å sørge for at vi kan bygge gode og grønne arbeidsplasser som sikrer verdiskapningen i landet. AUF sier ikke nei til at vi skal ha oljeutvinning, men vi ser at det har vært over 2000 utslipp av olje de siste årene når teknologien har vært såkalt bra. Hva vet vi om i 2020, som var arbeidstitteren på programmet, at kanskje vi har den teknologien som gjør at vi kan utvinne olje på en trygg og god måte? Skal vi ikke da kanskje ha muligheten til å gjøre det, i stedet for å risikere et større oljeutslipp i dag? Ønsket om og behovet for en levende kyst er minst like aktuelt i dag, og heldigvis vet vi at kysten har enormt mange andre muligheter enn i dag å måtte satse på olje. Vi ønsker oss ikke bare grønne arbeidsplasser, men å jobbe for det. Derfor er det utrolig viktig at disse også får muligheten til å vokse fram i hele landet, og det gjelder også utenfor Ring 3. Vi vet derfor at vi skal ha olje i nord, og at den skal få forbli der i dag. Tusen takk for oppmerksomheten.